vi tykkum. Lat han okkum öll bia. Herra vår god himmelske feir, vær tøkkun ter fire, at du av store nøye og miskun tøyne, hever endurfødt okkun til livande vånar fyrir oppreist Jesu Krist fra deion. Og vær bion til, hjelp okkun vi heilige andatøynun, at vit med kjenna kraftina av oppreist hansara og samfellet i løyngun hansara, og få nøye til å liva ut i nødja levneie, og såleis vinna fram til oppreisen tarsello, og hinne evig gleden kjøtt her, for i elskulige såntøyn Jesus Krist var han Herra, som vi ter liver og rævur i einleika heilige andans, ein sannur god aldur og evig atlar. Så la skriver Markus evangelister til å såleis og Jesu navnet. Og samme dagen ta i komme være kvølte, sier Jesus vittar. Læt noen fære i rom, og tar fære fra mannamikvene, og tar han vissere båten som han vær, men eisne båtar våre i færene vi honom. Og hervevor brast av, og aldernar skåla inn i båten, så båten var å fyllast. Og sjálvur la han i bekskoten og svev og einon kotta. Og der vet ikke han, og sier vi han, Mastare, legger du ikke ui at vi genga borster? Og han får opp og høtt i at vinden og sier vi vattnet. Ti vir kvist. Ta meka jo i vinden og det var blika logn. Og han sier vittar, kvui det tid så ratter? Heva tid enn onka tryggv, og der øtta oss størliga og søtte kvør vi annan. Kvør ta hesen, at bægi vinter og vatten honom lujen. Amen.
Nøye ver vi okkon og frier fra gode feir okkara og Herren om Jesus Kristi. Amen. Læt hon okkon ødel bia. Gå og god og feir okkara, vi takkar deg for livet og skapande verste. Takk for livsmåt og gåar dier du gav okkon, og for stål og styrk og i tungen døvun. Takk at du vil liva okkara liv som menneska, gavst okkara liv i meining. Vi takkar deg for tuna kyrkjum, her tog i åri og sakramenton har vi lært okkar vita, at vi bæg ta i gonger vi og ta i gonger imot, bæg i livet og deia og tøyne. Vi takkar deg for til menneska du sendte av okkara livs lei. Takk for alt du gavst vi honom, vi du der bæra attor til tøyn. Gjev okkon ötlun a vera taimund trygg som du enn lyder okkon til, fylg okkon og ötlun leien okkara og ötlun verski okkara. Lær okkon kvann det at livet av tar trygg, tar vogn og tøy kærleika tu har lagt ui okkon, at vi med vera okkara medmenneskjon til sikningar og oppbyggingar og her vi til æro. Varvait okkon og okkara i live og deia kjøtt her, til en sæle oppreisn og Jesu navne. Amen. Vi børna tja han sjakko skulle vi stekka av isa løtna vi at lese et ørende ur årtøkenen i Gamla testamentet fram alt og i virur varvait vera tøyt hjärsta. Tøy at her det at luive spretter opp. Hesi årene at vi eier at være hjärsta, tøy til her luive spretter opp, stå av donskun i en bok tja han sjakko, som han fikk da han var 50. Og som attali etter attali har sanna oppi tjøkken öldernar, så finst nekvur livs visdomur i hesson årtøkken Salomons. Håast han sjakko var raktur av sjuko for 30 årene sujane, og hetta rakte minne, så varvait han hjärsta, og til her luive spretter opp. Hittet du han, var han alltid avhår og ikosta gjekt her og tøynon, og du kunne eisen sitte prata vi han, faglige, om det som han finnes vi. Du kunne sitte lunch og prata vi han om hagraing av fiske, grind og spik og mætjer annars. Han sjakka og mye av våre mittlen deg som bygde her i Høyvig i 60 årene, miskreis i 60 årene, ta det bygde av gråthus veie. Han sjakka var ofte pratingar sammen og loargæri og fortalte ena for hvordan folk hadde reageret og sagt da han hadde fortalt at de skulle bytja av gråthusveie og i Høyvig. Onker øtaist bytja så lengt bortur fra bynun, nastan bortur i obygdun. Det sier ganske sindre om hvordan tøyen gonger. Men sett vi årene tja Salomon og i en sammanheng, så ljauar enden av 4. kapitlet av årtøkken Salomons såleis. Fram alt og i ver varvait vera tøyt hjärsta. Tøy her det at luive spretter opp. Halt svika munne borster fra ter, let fals av vörrun vera ter fjerst. Let eietøyne hitja beint fram, og egna loktøyne horva best fram fyrir te. Slatta vegin fyrir fotentøynon, let allar leiertøynar vera rattar. Vuk førstje til høgru eller vinstru, halt fotentøynon bortur fra ytlum. At halda seg fra tøy ytla og tøy skaiva, og heldur halda seg til det goa og sanna, hever langt fra fyrste suju og i halgebok vere stevne mye, og i lagt verur menneskene eina vi at halda seg til. Så mennesker vi sett her av hjørne at virka og starva fyrir til goa,
Og det eisen tøy vi kommer saman her i dag, og i større mannfjöld, og i det at visa samkjensle vid heimon som har mist. Vi kommer saman vid tøkk for mannen som verba i mævur og pape og abbe, badje, svavur og vinur, og vi blir herran styrstja tikkun og i våre tøtt vi familie og vinar bondum. Hans Jakob Frans Dam Jakobsen, som han var skrivet av i kyrkjebåtsene, var født 22. oktober 1933 i Vestmanna. Sonur fyrstemann Hjalmar Johan Jakobsen og Valborg Charlotte Harriet født Dam. Han giftest 16. april 1936 i Haldarsvíkar kyrkjo, Mio, etla Susanne Marie Adriano født Johansen ur Vík. Han sjakku var nummer 4, etla 4 av 11 syskjon, Jakob, Kristina, Sanna, han sjakku, Axel, Margreta, Össur, Otvör, Björg, Roland og Fryrum. Som ungur i Vestmanna gekk han sjakku vi poste og bløvun, og settene får han til Kips og Grønlande, og var han eisne og haskola i Havn i 50 årene. Han sjakku var ofta han kallaur kokkeren, og hetta kom sjåan til ikkje av onkum. Han får lære i Fredriksberg og i Fredriksbergs selskapslokaler, og etter det sylti han vi DFDS. Han sjakku var kokkur, hovmeistare og nekvun skipun kring heimen. Med landa var han i flere år vi tog sånenda Oslobatnen mittlen København og Oslo, og han sylti eisne vi dronning Alexandrino, dronningen kalla av fyrjarrutene mittlen Kjeppanhavn, Torshavn og Reykjavik. Eisne var skilt av Klaksvik og Tvørøyre av OA. Han sjakku var eisne kokkur vi 5. Han var systenabaten Jon og Åtna Dam, og en fin mynd av Taimon Trimon i bådgjene om Jon Dam. Her ekleia 5. Han underviste jo av kveldskolan og i Nekvar og i Mætjer, og gjør det eisne mæt til flere sommarstøvner og utrotta tiltøk. Han sjakku etla kokkeren Muntetå av Nekvun vera best kjentur som kokkur i Høydelund. Her han byrja jo i 1993 og helt av lykka til byrjanina av 90 årene da han var raktor av sjuko. Vi minnast han sjakku som han sera vinalian og gemyttlian mann. Vi er noen glimti i eianon, en skolkarblåse kunne vi sagt, og til eisne uttøy fintu av kjemten at olvaren kan være finna. Sjálfur var i ångtøy vi brauur tog i dronjene høtt og orkester og i tjallarnon til han sjakku og mio. Her var bare husrum og bjarstarum, og ångan tog var et øvut årum geng etla herra musikk, man sagt, til unge var velkommen. Han spurte etter synon og øron vi, og vurste omsorgan. Og okkara tankar leida til konuna Mio, til bøtnene Egon, Olav og Valborg, og appabøtnene Sofio, Hans Dava, Marius og Susanno. God djeve tikkun et mål at syrja vi, sorg heimleisur kærleitje, tøy kærleitjen endar ikkje å greva bakka, men vi gømtur i gåun minnum. Fram alt vi varvait, vera til hjersta, til her til at livet spretter opp, og det i hjerstenum at vi gøyma til gåu minnene teg, og undan ferden. Vi takk fyrir han sjakko, og vi takk fyrir livet.
kunne vi sia som Paulus apostol i brevet sønnen til Filippi manna. Jeg takkje gode munnen hver fer i hugsi omtikkum. Vi tar at de alltid i hver bøn vi glede gjør bøn fyrir tikkun öllum, fyrir samfella tikkara gledebåskapen fra fyrsta degi og lykka til nu, fullvisur som i tøy, at han som byrja i utikkun gåan gjerning vil fullføre han alt til Jesu Krists dag. Vi lyser fri iver minni han sjakko, vi tog kristne vågnene eina gledelige oppreisen. Herren styrke tikkun og i være av, Guds frigjør ver vi okn ötlun, Guds frigjør ver vi han sjakko, og Jesus fylgje ter. Amen.
fra taimon som bærer av, I bilen med bære en hjertens tøkk til tikkun som imsan hotta av sunt samkjenslo, og kommet her a fylgja i det. Og jeg skal helst si at nu etter gjerraferene øll velkommen til Erve, til en rekkamon som verur i under og i kyrkjo tjallarnum. Erve verur i kyrkjo tjallarnum. Det onkur som ikke skulle hatta seg nian og kyrkjegærne i Høyvik, ber til at færa beinleis ni under og i kyrkjo tjallarnum. Jeg fer vinnerlig heita folk ikke helse på at det er værende av grøvene, høve verur til det, til Erve ni under. Etter Nassas Holm verur kistan born ut, men fyrst skulle vi reise okkon og vi apostelen innskja for nøkken. At Herrans Jesu Krist nøye og kærleik Guds og samfella heile andans vere vi okkon ötlund.